Hei og velkommen til Grantett Auto Samfunnet sin YouTube-kanal. Mitt navn Morten, kjent som What Mofo, og i dag har jeg med meg... Roy Kenneth, kjent som Ark87, og har O med oss. Sabrina Mikkelan, kjent som Estina Rima. I dag vi på diskusjonsvideo episode 10, faktisk. Så det er jo helt rått. Ja, allerede episode 10, liksom. Allerede episode 10, ja. Vi kjører på med del 2. Så vi føler alle delseerne er døde med en gang de kom ut. Ja, i hvert fall de siste to. I hvert fall de siste to, ja. Fordi du blir fort ferdig med dem, og det er ingenting som skjer etterpå. Det, du blir liksom, åja, that's it, liksom. Yay! Ja. Well, hei, jeg er klart, og nå kan jeg skje nå, liksom. Ja, vet ikke, hva sier du, Sabrina, selv? Jeg er helt enig, jeg. Når jeg var ferdig med flight school-oppdragene, det er 10, og... Når jeg var ferdig med det, og jeg hadde kjørt en bil, og jeg fant ut, ja, det funker bra til stunt. Chiptet helikopter på grunn av stabiliteten sin skyld, etter det, så gidder jeg ikke mer. Jeg synes egentlig å bli dritet ut etter hvert. Ja, og så fikk vi to nye oppdrag i rank 40, så jeg var så rask å gjøre ferdig at når du endelig hadde gjort det, så satt du bare sånn, var det alt? Ja, det er liksom, det føler jeg du sitter igjen med hver update igjen allikevel. Ja, du har gjort det to siste spesielt. Gangene før... Har du gjort det igjen, liksom? Ja, for det gangene før det, da fikk vi jo både High Life, så fikk vi jo Business, og så har vi fått den her Valentin for det igjen, og så... Ja, Beach Bum. Beach Bum, ja, og så har vi jo... Alle de har vært litt mer sånn spennende, så det med Capture-DLC-en, bare å si sånn, når vi endelig fikk laget Capture-baner, og... Ja. Og til vi fikk dobbelt RP og dobbelt penger for å spille Capture-baner som var lagt av folk og Rockstar selv. Ja. Det med det var mer interessant enn de to som har vært nå, Independence og Blade School. Det er, det er jo vår mening, da. Det er det. Vi sier ikke at alle dere som ser på eller hører på skal være helt enige i det. Så det kan dere kommentere i kommentarfeltet ned forbi. Men det er jo flott hvis dere er enige, da. Ja. Men, ja, da... Men da kan vi bare hoppe på del 3. Ja. Det er ting vi skulle ønske var med i DLC-er, eller som var på GTA 5. Å, det er så mye. Ja, det er ja, mye. Selv vil jeg begynne med, eneste jeg kunne tenkt meg at the moment, eller sånn foreløpig, det hadde vært wingsuit. Ja. Sånn som ser de som hopper langs fjellene og boket. Sånn Batman-drakt, holdt jeg på å si. Enig i det, ja. Det eneste jeg kommer på i farten jeg kunne tenkt meg i hvert fall. Så ja. Jeg vet ikke hva dere andre... Jeg likte litt den der flight-suiten på en måte. Ja, men jeg trodde det skulle komme inn. Ja, og så var han litt sånn stygg, men den slangen som gikk ifra oksygenmasker og ned til ingenting. Ja. Den feiler jeg litt med. Den kan du glitche vekk, det er greit det, men... jeg skal ta hele masker, det går an. Ja, ja, men du kan også ha masker, men likevel glitcher vekk slangen med et brilletriks. Ah. Ja. Men likevel, så er det liksom, du har aldri bruk for den oksygenslangen. Aldri. Ja, du mister oksygen i et sted, liksom. Du kan jo ikke akkurat fly så høyt en gang at du er så høyt opp at du har ikke oksygen en gang på dette spillet, for da mengen du kommer over den og den grensen i atmosfæren, så detter du ned igjen. Ja. Og det er litt løy med tanken på at det er to jetfly også. Ikke sant. Altså, du kan fyke bokstavlig tatt rett opp med denne laserjetten. Og så plutselig der, boom, så går du rett ned igjen, for at du treffer ikke seg inn i luftputa. Ja, man kan si det sånn da, det er sånn, hvis man skal sammenligne det med Minecraft, der har du jo sånn, du har, jeg vet ikke hvor mange blokks det er opp forbi bakken, men du treffer liksom sky limit, og det er det høyeste punktet. Og da kan du ikke gå høyere. Og sånn er det jo her også. Men da begynner vi, da vil jeg si en annen ting jeg skulle ønske. Ja. At vi fikk Mission Creator, for eksempel, Co-op Mission Creator. Ja. Og når de lanserte det der nye race og capture-modene på etter den flight school-delen sin,
det er capture, det der, de gule rundingene, for å si det sånn. Checkpointene? Ja, bare at du skulle gjøre det med for eksempel to team. Ja. Jeg vet ikke om dere har prøvd det, men du vet det ene oppdraget på flight school der du skulle kjøre og pitle opp de der checkpointene. Ja. Det går an å gjøre Timo Timo. Nice. Det kan du ikke lage i Capture'en enda selv en gang, så det er litt sånn, det jo synes jeg de kunne lansert når de lanserte de oppdragene. Det kunne de. Jeg savner mer ting i Creator'en generelt, altså. Sånn som det er den åpne tilhengerene med rampo allerede frem forbi på en måte. Ja. De åpne tilhengerene med rampa oppi, de er nede på dokken. Ja. Sånne ting. Egentlig masse små ting da, egentlig. Bedre værsystem. Ja, men det tror jeg skulle komme opp på... Ja, next gen, eller current gen, så det er nå da. Nå generasjonskonsolene. Ja. Så det er noen som skriver. Litt feil navn, men... På norsk, ja. Ja, og så... Hva mer? Ikke, vi kan jo hoppe på det. Jo, mer props. I hvert fall 25 props her til. På creatoren. Ja, det kunne være. Men, da vet jeg ikke om det er noe mer. Nei, jeg vet ikke hva Sabrina har å si da, men... Nå er vi enige i alt det vi har sagt. Ja. Men en ting jeg skulle ønske at jeg tar var trening. Ja, mannen ser jo slash dame også, for å si det sånn. Det ser litt ut om du er mann eller dame. Ja, du... Ja. Det er noen ganger sånn som når vi har spilt litt med ei sette Caroline. Hun har jo like brede skuldre, for å si det sånn, i karakteren sin, så mann har karakteren har. Det ser så dumt ut. Du ser også en mann. Ja, det gjør det. Og det ble feil. Jeg skal ikke si at min karakter er så himla små skulder heller da, men... Man kan jo si, akkurat på det så vil jeg si at karakterene på Saints Row ser bedre ut enn de gjør her. Forskjell på mann og dame. Det er sant. Altså, jeg sier ikke at vi skulle hatt creatoren til Sims på en måte, men... Hatt litt mer muligheter til å se gjennom mitt, gjennom høyere ut. For det er jo ikke forskjell på høydene på folk en gang. Nei. Kunne vært litt mer valgmuligheter på personvalgene eller lagingen. Ja, alle ser like brede ut, alle ser like høy ut. Alle ser mann ut. Hvis en jente har høye sko heler på seg, for å si det sånn, så er hun høyere enn mann med en gang. Ja. Det blir for dumt. Det gjør det. Altså, blir det litt i overkant høyt, er det noe du kan gjøre? Ja! Jeg har sittet når jenter bruker høyhelte sko. Det er jo hoved høyere enn mannen. Ja, det blir for dumt, rett og slett. Ja, det finnes jenter på 1,90 og 2 meter. Ja, vi forstår det. Men alle er ikke det bare fordi de har høyhelte sko. Nei. Og mannen er ikke fastlåst på 1,60 heller. Nei. Jeg får ikke håpe det. På GTA er det visst det. Ja, men skal vi hoppe på del 4 da? Ja, det kan vi godt. Det er ting vi skulle ønske som ikke var med. Teknisk sett så er jo det ganske mye. Egentlig. Ja, jeg vil bare begynne med en ting, jeg da. Hvis det er greit, jeg bare begynner litt med en gang. Kjør på. Ramper i garasjen. Ja, jeg så det. Hva var greia med det, egentlig? Jeg hoppet inn på en public session. Så var det en som inviterte Adel i garasjen sin. Hva faen er dette her, liksom? Adel begynte å ta bilder og hjelpe å lese i hel for å rampe midt i garasjen hans. Så gikk du i garasjen til de andre etterpå. Adel andre hadde det. Hadde du gjort det i din garasje? Ja, jeg hadde vist det. Så Adel hadde det. Det var en måte hacket, altså, egentlig. Ja, det er sånn her infection mode, så det heter. På finspråket. Det er akkurat sånn som det der en modden som var med at garasjene ble proppet med den svære container-slash-transformator-greiene i stund. Ja. Det er det samme. Er det en i session så har det så redde litt på. Og så når du da bytter session til en andre en, så sprer du det, sprer det, sprer det, sprer det. Ja, men jeg trodde det var så lenge du så at den... Å nei da, du kan... Jeg har jo aldri spanet i leilighet eller garasjen. Jeg spaner rundt den med verden, jeg. Ja. Likevel så hadde jeg det i min garasje. Ok. Så lenge du er i session med en som har det, så har alle andre 14-15 do. Ok. Og da, når vi da hopper videre, sier jeg hadde hoppet inn på en private med deg, Kenneth, eller Sabrina, eller
Tor Andreas, you name it. Ja, så hadde de jo fått det. Ja. Det er infection mod, så det heter. Det sprer seg. Ja, det samme gjelder de andre nye tingene nå, at det ligger ikke så sprengte lik rundt om i garasjen til folk. Ja. Og sånn har traffic cones rundt om inni garasjen, så du, når du setter deg i bilen og skal kjøre ut, så henger du fast i en jævla traffic cone. Og det kommer ikke løs, liksom? Nei. Eller kommer det løs etter hvert, da, med en tid? Nei, de har kilt bilene. Wow. De er strategisk plassert, så at bilen ikke kommer seg i mudler. Wow. Ja. Og ser du hvor mye overhånd du tar til å forbanne hackerene, modderene, glitcherene. Ja, og det ser jeg at folk går da på åpne serverer og får det videre, så sprer de det, sprer det, sprer det. Det er noen, ja. Det er sirkel, rett og slett. Ja, det er grunnen til at det går på invite session only. Ja da, og kun invitere, hva skal jeg si, folk jeg stoler på, sier jeg vet ikke alt jailbroken eller jailbroken. Og ja. Ofte hvis det er folk jeg skal invitere noe til deg, så spør jeg, har du vært in public i siste? Og har du hatt PlayStation av i siste timen? Ja. For hvis du skrur av og på, for eksempel, konsolen din, for å si sånn da, så resetter du catchen, for å si sånn, automatisk. Ok. Og da har du, da er de infected modene ikke med deg videre. Skal i hvert fall være så enkelt å gjøre det, men. Ja, det er good. Men andre ting vi ikke vil ha mer med, UFO-ene, for eksempel. Ja, pariserhjulene, steinerne. Ja. Liste er egentlig litt lange, så jeg tror ikke vi skal da diskutere det heller så mye. Har du noen ting? Jeg har egentlig ingenting akkurat nå. Nei. Nei, liste er litt lange. Ja, skal vi hoppe videre. Egentlig tenker de er så himla feige. Ja, men heldigvis viser de på kartet nå at nå er det en tanks, så bare hold deg vekk, tenker jeg. Ja, men de finner ut uansett. De kommer seg bort fra uansett. Ja, jeg vet det. De er greit nok, de er nerfet tre ganger nå, er det ikke det? Jo. Men allikevel, så de er fortsatt overpowered. Men det er ikke like at de laserjetterne, de er blitt de nye tanksene nå. Ja. Jeg synes de jo kunne hatt sitt eget ikon, jeg synes tanksen. Et flyikon med jækla kanoner på, for å si sånn. To kanoner på siden. Det kommer vel det jo, sikkert. Ja, for det jeg ser supportforumet skriver gang etter gang etter gang etter gang. At de er blitt de nye tanksene. For at de er fortsatt like powered, for å si sånn. Ja. Men det er jo, den tingen vil jeg si jo, det kom etter denne Cops Turn Blind Eye. Ok, ja. Da bruker folk 5000 med glede. For å hoppe over, hente seg for eksempel en tanks, eller en jet, for å si sånn. Ja. Så, ja, og spesielt de siste veker da, så har det jo vært 50% på alt av sånn ringe etter hjelp og tjenester. Ja, og det har i hvert fall vært brukt. Ja, etter hva det har vært nesten ubrukelig på åpne serverer, for å si sånn, på grunn av den. Det er så mye jetter som flyr og skyter deg ned. Du kan ikke gjøre en drit. Du kan ikke fly fra de heller med helikopter. Nei. Du kommer deg ikke vekk med bil. Nei. Du må enten gjemme deg under bruer, eller tunneller rundt om i byen, eller inn i bygninger, og så videre, for at der har de i hvert fall ikke sjanse til å ta deg. For du er rett og slett sitting duck, uansett hvordan du vrir og vender på når det trengs her, og det bare springer rundt som galninger. Sant, sant. Og uansett hvordan folk vrir og vender det, ja. Du må jo kjøpe tanksen, hva er det, 1 million eller noe sånt? Noe sånt. 1,5 million, ja. Ja, men nå da har de måttet betalt 2500 for hver lester ringing. Så det har blitt billigere på den måten å bare hente ut en høm tankser der og da, så rager med 8 tankser for seg sånn rundt nå, hvis du har et crew med. Ja. Så, men det var i hvert fall det jeg vil si der. Ja. Har dere noe annet tro? Nei, ikke se kamp på. Ok, men del 5? Ja. Tur. Jeg og Morten snakker jo om en tur til Gamescon i Tyskland, eller EGX London 2015. Ja. Priserne er litt variert. Den ene er litt dyrere enn den andre. Men uansett så blir det en av de. Vi kommer til å vlogge, eller filme, mens vi er der nede. Og legge ut en, håper jeg, en sånn Grand Theft Auto-samfunnet på tur-ting. Mm.
Så hvis dere synes det høres tøft ut, så kan dere jo kommentere i kommentarfeltet. Og hvis dere lurer på hva det er, så skriv det jo. Ja. By the way, sånn. Det går jo, ja. Vi kan si priserne litt grann, holdt opp. Så Gamescom kommer på rundt 25, mens EGX London kommer rundt 15 000. Å, ja. Herregud. Og, ja. Så det er stivt. Det er stivt, ja. Men en av dem blir det likevel. Forhåpentligvis. Forhåpentligvis, ja. Hvis det ikke er noe som absolutt kommer inn. Ja. Så tror vi bare hopper videre på del 6 der i dag. Ja, det kan vi. Topikken vi har der, det er at ting er egentlig ganske overpriset på del 6 her. Jeg fikk jækla sjokk, jeg. Den der nye bilen som kom i... Den var jækla dyre. Ja, men alt generelt som kommer, synes jeg er overpriset. Ja, altså, sånn som er det der en Valentins DLC nå. Den der en gamle Roswell-bilen nå. Den nå er jo dyre. Ja, jeg savner denne. De var jo billigere, superbilerne og sportbilerne. Ja, de er det. Alt billigere, uansett, synes jeg. Den dyreste superbilen er vel egentlig en Torno til 750 000. Ja, og så kommer jo den der en Adder rundt 1 million da. Den dyreste er vel Adderen egentlig da. Ja, ja, men allikevel, i forhold til pris og ytelse, så er den billige i forhold til det som har kommet etterpå. Ja. Det har jo kommet mye superbiler og sportbiler etterpå også, så har det vært mye billigere enn det som har kommet de siste 3 månedene. Det har faktisk det. Så ting er egentlig overpriset, uansett om det er bil, motorsykkel, helikopter, eller you name it. Ja, den der stygge mørke motorsykkel der. Ja. Den var så dyr at det var ekkelt. Ja, jeg kjøpte den ikke, jeg brukte den ikke, jeg så... Kjøpte den ikke, eller? Jeg tenkte ikke på å kjøpe den en gang. Jeg prøvde den en gang på singleplayer, og jeg var så skuffet, for du kunne jo ikke gjøre en dritt med den. Ja. Jeg måtte se ut til et stygt amerikansk flagg, uansett hvordan du vrer og vender på det. Ja, men det forunder meg enda at det ikke kom noen båter. Ja, det har kommet, hva er det, noen båter, og det var under denne en beachbump. Ja, men det var gratis, tror jeg. Ja. Så det er jo ikke pris på det. Det hadde vært tøft å tatt med nye båter. Ja. Det er til og med vannskuter her, og kjekk noe nytt det er jo. Ja, men igjen, det blir sikkert overpriset det, hvis det kommer. Ja, da. Alt er overpriset. En, ja. Altså, jeg er faktisk billig på GTA, det er leiligheter og hus og sånn. Faktisk. Jeg tror det er råd på å si nye... Greier til 500 000, at den var kanskje veldig billig. Nei, ingenting er billig lenger i spillet. Nei. Ikke i forhold til hva du tjener, sånn sett. Nei, sant. Alt teknisk sett er alt over priser, mener jeg. Ja. Det er jo en grunn, de vil med å kjøpe cash cards. Ja. Kan vi si det jo? Bare sånn, mens vi snakker om overpriser ting. Ja. Ja, cash cardene er gjerne overpriser for noen. Men å si at cash cards er cheating, nei. Nei, det er faktisk legit. Ja. Det er fullt lovlig å gjøre det. Det er flere folk har gjort det. Jeg har gjort det en gang. Jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det mer. Nei, for du trenger det bare en gang, liksom. Hedna? Ja. Jeg har gjort en god del ganger da, men waste penger som bare det da. Sant, men jeg tenker jo det... Waste er ganske mye penger til... Tull, da. Ja, eller til det du får inn på spillet, egentlig. Ja, men jeg tenker jo... Og du wasted egentlig ganske like mye fort der, og egentlig, når du har fått de. Ja, da, ja, ja. Men så tenker jeg jo det at hvis du kjøper de, så er det legit money for dem. Ja. Du cheater ikke. Du jukser de ikke inn. Nei. Du bruker dine egne opptjente penger fra før av, som ja, du allerede har betalt skatt med. Ja, det er faktisk fullt lovlig å kjøpe det. Flere folk bruker det. Ja. De hadde ikke hatt det hvis det ikke. Eller da, som bare får penger av foreldrene sine. Men de sier ingenting med en gang det kommer konkurranser om giveaway på shark cards etter da, er det positivt? Ja. Men, ja. Ja. Men går videre, eller? Det kan vi gjøre. Del 7. Topikken der er ting som ikke virker. Reservefallskjermen min virker ikke. Jeg har prøvd 2 ganger nå. Jeg har så problemer med den fallskjermen der, jeg, for at jeg kjøpte den, jeg. Ja, jeg også kjøpte den. Logget inn og ut, brukte den ikke den dagen, og logget inn igjen dagen etterpå.
Jeg og Kenneth skal hoppe i ferd, skal vi teste dette ut. Jeg var sikker på, siden jeg kjøpte den dagen før, at jeg hadde den. Ja, men i kjøpte den på fallskjerm, hoppet, ja, og så hoppet vi i fallskjerm dagen etterpå. Ingen reservefallskjerm. Nei. Hvor den ble av til den ekstreme prisen, det vet ikke jeg. Nei, så hvis folk har fått det til virke, så kan dere gjerne få lov til å skrive det i kommentarfeltet. Jeg har fått det en gang til virke, og det var rett etter jeg hadde kjøpt den etterpå, bare for å teste. Men utenom det, så hvis du kjøper den, så er det ikke sånn bodyarmor-greiene det, Roy. Ja. Kjøper du den, går bytte session, eller går inn og ut av online, så er den vekk. Ja, så mye bodyarmoren. Ja. Det er tragisk. Sånn funker vist parachute nå, rett og slett, reserveskjermen. Ja, det kan være det da. Men likevel, når du hopper i fallskjerm, og fyk i fallskjermen, så ser du at du har en til på deg. Ja. Du hadde ikke hatt en til fallskjerm på deg hvis du fyk i fallskjermen. Nei, nei. Eller, greit nok, du har det IRL da, men du har liksom hovedfallskjerm, så har du reservfallskjerm, sånn. Men har du bare en fallskjerm, så ser du ikke noe bare på ryggen din etterpå. Nei. Nei. Men. Ja. Vi hopper videre. Det er i hvert fall eneste tingen jeg kom på ikke virker. Rockstar virker ikke. Nei. Supportforumet deres virker i hvert fall ikke. Nei, men det kommer vi videre. Nei, det er bare fullt av nettroll, det. Så det. Ja, det kommer vi videre. Det tar vi opp neste, eller snart. Ja. Del 8 er at dette her, både denne og Q&A, er tatt opp på forhånd, på grunn av at vi tar ferie og er opptatt, så derfor tar vi dette her på forhånd. Vi kommer til å svare ja, dere på kan, Facebook. Vi kan se det sånn, datoren i dag er 8.9.2014. Ja. Diskusjonsvideoen kommer ut på fredag. Ja, Q&A onsdag. Og Q&A onsdag, ja. Så jeg føler diskusjonsvideoen passer mest på en fredag. Ja, diskusjonsvideoen kommer ut den 12. Og Q&A'en kommer ut den 10. Ja, det er god vel å si da, siden dette er tatt opp på forhånd, og da gjerne da kan hende komme en ny DLC, det er 9.9, noe jeg tviler start på. Ja. Så beklager at vi ikke snakker om den i denne her. Det er rett og slett på grunn av den tatt opp dagen før da. Ja. Hvis det roer kommer noe nytt på Newswire eller noe etter vi har tatt opp denne her, så beklager vi at vi ikke snakker om det i det hele tatt. Ja. Det er da på grunn av den er tatt opp i dag, 8.9.2014, bare sånn. Da vet dere det. Ja. Vi hopper videre på del 9. Den kan du få ta deg av, Morten. Vent her, da. Det var med GTA 5 på Steam. Ja, for cirka 2 dager siden så lanserte Steam en helt ny, rett og slett, GTA 5 Pre-Order Now-lista, men du kan ikke trykke Pre-Order eller Buy Now. Den knappen har de rett og slett tatt deg, men GTA virker ut som å ikke være cancelled enda, eller delayed, for å si det sånn. Etter det vi har forstått, så kommer det faktisk da dette året, i høst. Høsten er vel bare 2 måneder igjen, så de bør få rev og gir. Ja. Det jeg synes er enda mer utrolig, at de har faktisk hoppet over alt av promotering, alt av reklamering og eksponering av... De har sluppet én trailer som var så kjappe og lite innhold i, synes jeg, at det var mer sånn en teaser. Ja. Det er greit, alle trailere er jo teaser, men de andre trailere... Når de lanserte GTA 5-traileren, det var vel 3 år før, tror jeg. Ja. Eller akkurat den er innholdsrik. Den første traileren den var litt sånn, haha, GTA kommer. Det var sånn, wow, gjør det, kul. Ja. Og så ventet vi et helt år, så kom det rent til. Men den var Longo den da. Det var den. Og så tror jeg det var noen måneder etter det, så kom GTA Online Gameplay-traileren, og den nå var lengre. Ja. Sånn, så jeg trodde de ville lansert en litt mer... til å få hypen enda mer opp, selv om GTA har jo hype. Så tror jeg de ville ha brukt litt mer... Men hei, gjerne de ikke vil drite seg ut, sånn som de gjorde med Flight School-traileren. Ja.
den lagde mer hype enn det var ment, tror jeg. Ja. Der viste de mye mer enn det de faktisk hadde med i spillet, følte jeg. Ja. Men, ja. Så, men da vet vi det. Vi kan legge til linken under, men jeg ser helt ikke vitsen i det, men GTA 5 ligger faktisk nå på Steam. Til de som lurer på det, så det ser faktisk ikke ut så det er cancelled. Jeg tror det var Take Two faktisk, altså, hva skal jeg si, pappaselskapet, for å si det sånn. Mammaselskapet, pappaselskapet til Rockstar, de som eier de, publiserer spillene for de, og så videre og så videre. De som faktisk uttar seg av regnskapet til Rockstar, vil jeg tro. I hvert fall de som alltid snakker om bøkene deres, for å si det sånn. Ja. De dreit seg god ut for en veke to siden, cirka. Og la ut en oppdatert med dato og bilde av GTA 5, 14. november 2014. Så den var jo fine da. Så, men november er jo egentlig ikke høst lenger. Nei. Det er nærmere vinteren, det. Ja. Men vi vet jo hva Rockstar mener om spring da. De sa GTA 5 skulle komme til Spring 2013 nå da. Det har jeg på plakaten min rett der borte, så jeg sitter. Ja. Der står det Spring 2013. Det kom da høsten 2013. Ja. Så det kan jo hende at jeg faktisk mener høsten, nei, Spring 2015 da. Det kan være. Vi vet aldri, det er Rockstar. De er hemmelighetsfulle som fy. Ja, men da kommer vi til del 10 da. Ja. Hva skjer med Rockstar? Ja, hva skjer med deg? De er blitt enda mer hemmelighetsfulle enn de har vært. Ja, man kan jo ta del til på seg. Ene delscenen, den I'm Not a Hipster-delscenen, den fikk vi bare slengt rett i trynet. Vi får jo ingenting lenger om DLC-er. Greit, vi fikk om Flight School nå, og Independence Day, men... Independence Day var vel ikke noen nyhet om det, det var rett og slett... Speculations fra store GTA-youtuberer. Ja, men det stemte. Så. Det stemte jo, ja. Men som sagt, der var det jo to veker der de trodde han skulle komme. Ja, men som sagt, I'm Not a Hipster Update fikk vi jo ingenting om. Den ble bare slengt rett i trynet. Adle fikk sjokk. Jeg vet andre youtuberer, de ble vekt midt på natt. ja, det kom ut DLC, eller tidlig om morgenen, og bare sånn, hæ, nå, nei, stemmer ikke. Du har jo ikke stått noe på Newswire om noe DLC i det hele tatt. Nei, det gjør ikke det enda heller, men oppdateringen pågår som jeg nå. Ja. Så andre folk logger seg inn. Enda stod det ingenting på Newswire-en. Folk skrev på Rockstar-forumet. Hva er dette? Er det bare en oppdatering, eller er det en DLC? Ja. Ingen visste noe. Alle satt i mørket i hvert fall i 3 timer, etter den ble lansert. Og så plutselig da kom det en lang nyhet om det. Ja. Begynner Rockstar å musse grepe over newswiren sin og de ansatte der, eller har de rett og slett problemer med stabben sin på den avdelingen? De virker ut som å sparke noen som faktisk var dyktige i det de gjorde, og få ut nyheter som vi faktisk liker. Det holder faktisk interessen mer det, at vi leser, om 5 dager til en veke så kommer det ny oppdatering, kult! Åh, det kommer, og det ser kjekt ut, og bladibla. Ja. Nå er det sånn at vi sitter her og tvinter tomler og lurer på hva de helsikken skjer noe igjen nå. Ja. For 3 til 4 måneder siden så var de mye flinkere og holde oss oppdatert med alt. Ja, men... Helt til den de dreit seg ut med Heist Released in Spring. Ja, men... Etter det så er de blitt rolige. Der dreit ikke så skikkelig på gavet. Ja, men det var etter det. Etter folk begynte å skrive, ja, hvor er Heist da? Dere skrev det, dere skrev Spring. Hallo, Heist, Spring, hvor er han? Hallo, hallo, hallo. Det går det jo enda da. Det er de quote faktisk Newswire nede seg enda. Spring. Heist, release, Spring. Heist, release. Og det går jo enda. Og det er vel det som gjør at de har rett og slett bare gitt opp. Våger ikke innrømme noe lenger i tilfelle de feiler. Ja, jeg tror det. For det er det de har gjort med Heist. De var rett og slett ikke klar til release-daten. Ja, det er greit at de ville ha det perfekt. Men da skulle de ikke kommet ut med det et halvt år før hva de skulle komme. Nei. De skulle heller ikke sagt i gameplay-traileren til GTA Online. At du skulle join the world of GTA Online. Og co-op og heist-missions og...
Da skulle de ikke gått ut med det heller, for det hørtes jo ikke at du skulle komme med releasen av online nå. Ja, men... Og da var det heller ikke klar, så... Nei. Men nå har de helt på et år med Heist. Og det ser ikke ut som du klarer ennå heller, så jeg tror du kommer rett og slett på PlayStation 4, PC og Xbox One. Ja, det tror jeg jo. Og det har vi diskutert før. Ja. Men jeg tror du og Sabrine skal få fortsette, for nå må jeg gå. Så fortsetter dere med del 11, og så får dere ta Q&A alene eventuelt. Ja, hvis ikke så må vi prøve å ta den enten senere eller i morgen. Vi kan sikkert ta den i morgen. Ja. Yes, yes. Yes, hei da. Hei da. Da hopper vi vekk fra den, og begynner vi på del 11. Eller 11. Evle? 11. Payout-systemene. Jeg vet ikke om jeg skal begynne på det en gang. Jeg irriterer meg mer og mer over de. Spiller du taktisk med 4-6 spillere i oppdrag, co-op, mission, så blir du straffet. Du får mindre penger. Det er gang på gang, leser jeg på supportforumet i hvert fall, selv. Om folk som rett og slett skriver, ja, vi er oppdragene med på 5 minutter. Så bare står vi og venter ut forbi der vi skal levere, eller ting og tang. Og tar oss en røykepause, toalettpause, og så videre. Så at vi får full payout, for hvis du gjør oppdrag under et kvarter, eller under 10 minutter. Hvis du fullfører etter et kvarter, så får du max payout med 4 playere, eller 6 playere, for det er sånn. Gjør du det under 10 minutter, så får du enda mindre. Eller under et kvarter, så får du mindre. Får du under 10 minutter, så får du enda mindre. Sånn er det bare et helt idiotisk system, så... Jeg husker, jeg mener på singleplayer, jo fortere du gjorde det, jo bedre fikk du på gullmedalje og så videre. På online virker det ut som det er omvendt. Jo fortere du gjør det, jo nærmere bronse kommer du. Jeg kan ikke huske noe som helst spil som har kjørt til den metoden der. Nei. Altså herregud, til og med på Sims, for å si det sånn, det er minigame der og av og til, noen av de. Til og med dere er det sånn at hvis du gjør det fortere og bedre, og mer... Til og med oppdragene på flightschool-oppdrag, var det handlet om 10. Så jo nærmere 10 du kom, eller under den 10, jo gull fikk du, sant? Men generelt kontaktoppdrag og co-op mission på online. Der er det vist omvendt reward system, rett og slett. Jo fortere du værre blir, liksom. Ja, jo fortere. Ja, greit nok, ja, med 4 mann, så vi får 30% mer. Ja, men med 4 mann, nå gjør det ekstremt faktisk. Så de 30% vi får mer for å være spillere, de taper mye penger på grunn av vi gjorde det fortere, på grunn av vi var fodleserver, for å si det sånn. Så egentlig tror du mer, taper du med å være mer mann. På grunn av det går fortere. Ja. Og det er litt idiotisk. Du tuller nå, ikke sant? Nei. Wow. Altså, du taper faktisk penger. Med å gjøre oppdrag fort. Ja. Det er jo ikke kjekt, men sånn er det blitt. Men, ja, ja. Vi kan ta del 12. Ja. Hvorfor er rank 20 oppdrag og så videre vanskeligere enn rank 40 og 60 oppe, liksom? Det vet jeg egentlig ikke. Ikke jeg heller, jeg forstår det bare ikke. Jeg og Roy Kenneth har gjort de siste et par av de der en... jeg vet ikke helt hva... Jeg tror det var Independence Day kom med. Det er noen få 21 oppdrag og sånn. De er... Det ene av missionen, der skal du redde deg inn i en sånn love-løa-ish ute på landet. Han blir da omringet av SWAT-team og ting og tang. De treffer som de skulle være guder bak maskingeværet, og hele, ja, helikopterer og... SWAT-biler og alt kommer etter deg. Og... Jeg ser ikke før meg at det er noen i rank 2021 har armer eller våpen, eller faktisk helt til å takle alt det. Altså, jeg merker jo det. Jo høyere rank du kommer, jo mer liv får du også. Og jo mer armer får du også. Det har ikke akkurat lagt så veldig merke til det. For... Ja, hver gang jeg ranker nå, så kommer det opp at jeg har 100 av 100 i helt, så... Ah, så, jeg har sikkert det bare lagt, jeg har ikke lagt merke til. Ja, nei, jeg lagt ikke merke til det, for jeg var i sånn rank 60 eller noe sånt. Nå kom det at jeg hadde helt 60 av 100, så jeg bare, åh, ok. Good, good, good. Kjekt å vite at jeg har høyere, jeg har mer helt bar enn når jeg var i rank 20, det er bra det.
Så ja. Men skal vi jo begynne på det. Del 13. Hvorfor det er så dyrt å fikse biler i forhold til singleplayer? Det er ekstremt dyrt å modde og oppgradere en bil på online i forhold til singleplayer. Ja. Jeg vet ikke hva du synes om det selv, men... Jeg synes det er egentlig litt overpriset. Ja, det er det. Og det jeg synes er litt leie med, du vet det. Ja, det er faktisk noen ting er dyrere på singleplayer. Men husk, når du begynte med GTA Online, da måtte du, hver gang du døde, så måtte du ut med $5,000 i begynnelsen. Ja, ja, ja. Det gjør du jo på singleplayer også, når du dør i Free World, for å si det sånn. $5,000 med en gang. Det var det på online også, så det er første vekene av GTA, eller morgenen. Da sprang du rundt konstant blakk. For hver gang du, jeg tror faktisk det er første vek og to av online også, så fikk du, selv om du døde et oppdrag, så tror jeg faktisk du mistet 5,000. Så du gikk faktisk i minus med å dø i oppdrag i begynnelsen, mener jeg på. Etter det, hvis jeg husker rett. Wow. Det fiksa de, men de har skruttet opp priser på alt av deler på bil. Det koster jo mer å sote vinduene på bilen nå, på online, enn det gjør å nesten oppgradere en hele bil på singleplayer nesten. Det er litt feil. Så, men hvorfor de har gjort det på den måten, det vet ikke jeg. Det kan vi ta en andre gang, eller det kan de medlemmene skrive i kommentarfeltet, under. Rett og slett. Og bare hvorfor de tror det er blitt så. Ja. Skal vi gå videre? Ja. Da blir det... Del 14. Skru av kommentarfeltet. Vi kommer ikke til å skru av kommentarfeltet, altså. Men jeg tenker mer sånn som PewDiePie, han har fått nok av... YouTube-troll og så videre. Han har jo bedt YouTube flere ganger om at de kunne fikse et bedre system. På grunn av det er så forbannet mye nett-troll ute og foregår for tiden. Så når han fikk 30 millioner subscribers, så skrudde han av kommentarfeltet sitt, for han fikk nok. For sånn som han sa her nå, jeg vil ha kontakt med subscriberne mine, jeg. Mine fans. Mine lojale fans. Jeg vil snakke med dere og rett og slett få kontakt med alle mine fans. Men det er rett og slett umulig, for at kommentarfeltene er spammet opp med netthat og rett og slett spam. Drit. Virus og alt det hele. Ja, og høy med forskjellige idiotiske drittsider om forskjellige idiotiske reklamer. Jeg forstår jo at han bare skrur det av. Det går jo ikke an å lese gjennom alle kommentarene heller. Nei. For det er så mye, ja. Men, sånt har vi jo det, når det gjelder spesielt Facebook da. Der har vi det mer sånn der med da. Vi skulle av og til ønske om vi kunne skrytte av kommentarfeltet der også. På grunn av nett-troll. Det har vi jo lagt merke til i siste. Så, men. Skal vi se oss ferdig i dag da? Ja. Da er det del 15. Avslutning. Så da får du vel si adjø, Sabrina, så får jeg ta avslutningen i dag. Adjø. Da sier jeg noen få ord. Like, kommenter og del videoen. Og abonner på Grand Theft Auto Samfunnet sin YouTube-kanal og bli en del av familien.